Hvor er det den slåsskulturen i hockey? Nei, vi får tenning da. Hvor mange er det du har banka, bro? Ikke lyv til oss, vær snill. Ordentlig, da dommeren griper i 3-4. Da var det en som er yngre med meg på skolen. Kødda med lillesøsteren min. Hva gjorde du med han? Vaska han, eller? Jeg slo han. Slo han, hvor hardt? Kanskje 5 av 10. 5 av 10? Har du noen gang vært i en slåsskamp før? Kommenter, ja eller nei. Jeg er nysgjerrig, bror.